Hvor smertefull er ikke den ensomhet vi etterlater i andres ansikter, og sorgen så full av omveier og forkledninger den er i våre miner til slett spill. I går så jeg deg, og du var en annen, en fremmed jeg aldri har kjent. Ditt ansikt var en dom over våre kjærtegn og deres uinnfridde krav på virkelighet. Og kjærligheten, den som vi en gang vekket hos hverandre, er det ikke som den ennu flyr innover oss, avrevet kroppene, vinger av hat og selvforakt. Skal vi da aldri helt gå fra hverandre? Jo, vi kommer alltid til å gå fra hverandre, vår slutt tar aldri helt slutt. Jeg vil alltid elske deg i en fjern bitterhet, ja, selv i min likegyldighet elsker jeg deg, for du er fra nu av det likegyldige i meg. Og du vil alltid huske meg med din glemsel, for den ufølsomhet du har for meg, vil fra nu av være selve grunnstoffet i din ufølsomhet. Det vi har ødelagt i en annen, har vi ødelagt i oss selv, og derfor vil vi komme tilbake til hverandre for å ta vare på vår ødeleggelse av oss selv i hverandre, og dette må være den dypeste av ensomheter, å se sin ensomhet på dypet av et fremmed ansikt og vite dette, dette ansikt har jeg en gang elsket og åpnet og jaget tilbake til mørket det kom fra.